Tusen takk for at du kunne komme. Ja, er det? Ja, vær så god, Sette. Da har jeg lyst til å komme til å stille og bare spørsmål om kalde krigen, Cuba-krisen, Korea-krigen og drivkraft og årsaker bak den kalde krigen. Jeg kan egentlig bare begynne. Jeg lurer på egentlig hva den kalde krigen er. Jo, den kalde krigen, det var en spenningstid mellom USA og Sovjetunionen. Partiene lagde atomvåpen og raketter og vanlige våpen som de utviklet slik at de kunne prøve å skremme hverandre. Ja. Og så da lurte jeg litt, hva er drivkreftene eller årsakene bak den kalde krigen? Det var mange årsaker til den kalde krigen. Og noen av dem var at Sovjetunionen hadde mistet USA fordi de hadde atomvåpen. Og det samme hadde USA siden Sovjetunionen fikk atomvåpen senere. Og begge partiene hadde masse forskjellige våpen til utvikling. Det førte til økonomiproblemer. Flere grupper i partiene ville faktisk gå i krig. Og Sovjetunionen planla å innføre kommunisme i flere land. Og det likte ikke USA spesielt. Ja, og så lurte jeg på hva Korea-krigen. Jo, Korea-krigen brøt ut 25. juni 1950. Da Nord-Korea angrep Sør-Korea. Dette var en bevæpnet konflikt, det vil si at de brukte våpen, ikke som de andre landene i for eksempel Europa. Da var det sånn at de brukte ikke våpen, de drepte ikke hverandre, de torturerte ikke hverandre, de tok ikke på fanger, de brukte ikke slaver, ikke sant? Det var liksom bare, ja, hva skjer nå, må vi utvikle våpen, må vi gjøre det, ikke sant? Og så var det at, og igjen så var faktisk USA og Sovjetunionen innblandet i Korea-krigen. Og det var på grunn av, for eksempel, hver av landene hadde, eller Sovjetdemokratiene, de hadde jo militærmakter på hver side, liksom. Så USA hadde i sør, og Nord-Korea hadde jo Sovjetunionen med seg. Men, og de hadde vært der lenge, og så i 1948 så måtte partiene trekke seg ut av landet for en eller annen grunn. Men Russland hadde allerede bygget en nordkoreansk slagkraftig hær på 135 000 mann, mens den sørkoreanske hæren hadde bare 98 000. De fleste av nordkoreanske hæren, det var jo bare vanlige politifolk som vi finner for eksempel her i Norge ute på gata. Korea-krigen varte i 3 år, og Korea ble delt i 2 etter krigen. Og hva er egentlig domineteorien? Det at USA flyttet for at andre land skulle bli kommunist, og at de var redde at de skulle spre seg til andre land. Og det ble kalt for domineteorien. Ok. Men, ja. Og så kan du fortelle litt om Cuba-krisen. Jo, det kan jeg. Cuba-krisen startet i 1962 mellom Sovjetunionen på laget Cuba og USA på andre siden. Fidel Castro og partiet Sovjetunionen mot John Kennedy, det var de som førte det nesten mot den tredje verdenskrigen. Og amerikanerne hadde allerede investert penger i sukkerproduksjon på Cuba. Og Cuba var også et populært feriested for amerikanerne, som nå de ikke kunne dra til, fordi det var et farlig sted på grunn av Sovjetunionen hadde plassert raketter og atomvåpen der. Og dette gjorde jo politikerne og folk i USA veldig sur. De ville gå til krig. Ikke sant? Men det var et problem på presidenten til USA, John Kennedy, han krevde at rakettene skulle fjernes fra Cuba umiddelbart, ellers ville han gå til krig. Til slutt oppdaget han at
USA, nei, til slutt oppsøkte USA, at Sovjetunionen hadde sendt lasteskip på vei til Cuba for å plassere nye raketter og atomvåpen. Da stoppet USA dem. Her, for eksempel. Stoppet USA sånn her. Her for eksempel et amerikansk skip. Ja. Og dette her var et sovjetisk skip. Ja. Med raketter i. Ja. Og her sto USA, og her sto USA, og her sto Sovjetunionen. Og da sa de sånn her, hvis ikke, USA sa til Sovjetunionen, hvis ikke dere snur innen 24 timer, så vil vi på en måte nuke hele Sovjetunionen. Altså, de vil slippe atomvåpen og hele Sovjetunionen, ikke sant? Det samme sa Sovjetunionen til USA. Men de sto der i hele 12 timer av 24 timer. I 12 timer. Så snudde Sovjetunionen seg. Og da var krigen ferdig. Dette kalte de Big Fix. Ja. Tusen takk for oss. Ja. Tusen takk for at du kunne komme. Ja, tusen. Ja, vær så god. Håper det gikk til nytte. Ja. Ha det bra.